Hadi bakalım. O yaşa kondu baktın ne hepsi oldu. Abi karantin için. Serinde bir anda sitte yeme o gamer. O da sebe göğüs kaya Q&A. O gün challenges ve sitte var mı challenges. Eskiye bir kumada yapar. Dese ben kararır o yöre yeme karantin. Men ya ve de sonra hopper vi direkt over. Før vi hopper over til spørsmål, og så har vi også Q&A og challenges, og så videre, og så videre, og så videre. Vi vil bare si at tusen takk for 100 likes som jeg spurte om i forrige episode. Tusen takk for det. Jeg ser det stor pris på det. Gjerne spenn en like, by the way. Og abonner og sitte på bildet hvis ikke har gjort det fra før da. Så sitter jeg stor pris på det. Med det, så skal vi da hoppe over inn i spørsmål og challenges. Hvis det var noen challenges og spørsmål da. Yes, så første spørsmål kommer da fra GamerKids og spør hvor gammel er du? Jeg er 15 år gammel, født i 2005, er fra 15. januar. Dondil, vær så god. Neste spørsmål kommer da fra Akio som spør, hva heter hunden din? Hunden min heter Bobby. Åh, han er veldig tung. Jonas og Tobias spør om, er du homo? Nei, jeg er ikke homo. Neste spørsmål kommer da fra Quexy som spør, kommer du fra Norge så flyttet du til Norge? Ja, jeg ble født i Norge i Sønsberg. Og når jeg var cirka 4-5 år gammel, så flyttet jeg over til Georgia, der jeg bor nå. Men jeg bor også i Norge da, fordi jeg drar hver år 3 måneder på sommerferien til Norge da. Jeg bodde før i Norge, og så flyttet jeg til Georgia. Ice King spør om hva du har 99% David. Det er der du sier sannheten på alt folk spør om. Enn å ta og bare lage en helt ny serie om 99% David, det blir jo egentlig litt copyright av Truls. Men enn å ha en egen show for det, så svarer jeg ærlig på disse spørsmålene her. Så dette er også da, dette blir nesten også 99% David da. Sammen i Karantenechill. Men det kan hende at for eksempel at jeg kan ha spalter i Karantenechill. For eksempel at jeg tar en dag, en uke der jeg ikke har Q&A for eksempel, og heller har bare challenges og 99% David. Eller noe sånt. Folk hvis dere kan kommentere beskrivet i kommentarfeltet hva dere vil. Så hvis dere har noen ideer for spalter, så kan dere se det igjennom det, og så må jeg se om jeg kan gjøre det. Men ja, jeg tror jeg ikke kommer til å lage en helt ny serie for det i hvert fall. Notif Gaming spør om hvor lang tid bruker du å redigere på videoen? Jeg bruker alt fra 4 timer opp til mange dager. Kommer an på hvor stor selve startfilen er på videoen, og hvor hardt jeg vil redigere det. Det kommer an på hvor mye effekter, og så videre. For eksempel, en karantenevideo bruker jeg ca. 5-6 timer på å redigere. For eksempel, sånn som forrige episode, jeg startet av rekorden på morgenen, og la den ut klokka på kvelden, så det tar cirka så lang tid. Jeg bruker cirka 6 timer for å filme en hel karantenetid, og for å filme, redigere, lage tømler og poste den på YouTube. Henrik prøver å carry meg til min på Fortnite, bare ved sjekk den ut, gi inn hopp jeg her. Den brukte jeg cirka 3-4 dager på å redigere. Neste spørsmål kom fra Marco som spør, kan du blogge i Georgia? Jeg kan det, jeg har tenkt på det også, og jeg vil det. Men akkurat nå, hvis du ikke vet det, så er det korona ute, så jeg kan ikke gå ut og blogge. Så da blir det en vlogg fra rommet mitt, og det har vi med karantene til. Yay! Neste spørsmål kom fra JFK som spør, hvor lenge har du bodd i Norge, kjære Georgia, og kan du snakke litt georgisk? Jeg har bodd i Norge i 4 år, resten av året har jeg bodd i Georgia, så det blir 11 år cirka har jeg bodd i Georgia. Og om jeg kan snakke georgisk, ki kjemislige labarake, jeg har deg nakhamak her, så snakker jeg kan subtitle på en avgård, amastel, kan du ha sagt, kan du ha sagt, kan du ha sagt, veldig greit, men kan du ha kjemislige labarake. Så ja, jeg kan snakke georgisk. Nusexbandy spør, kan du spille Roblox på stream? Bandit, hvis folk er desperate på det, og alle vil det, så kan jeg nok det. Men akkurat nå, så holder jeg meg til Fortnite og Call of Duty Warzone. Anarkis Alsen spør om, er det noe mat du ikke tåler, eller noe lignende? Hva da, Anarkis? Jeg tåler alt mat, bare ikke mat som har gått ut av dato. Sånn som alle andre. Så dårlig mat tåler jeg ikke. Resten har jeg ikke noen allergi eller noe sånt. Som jeg vet, ennå. Valsen spør, kan du ha en house tour? Jeg kan ikke ha house tour akkurat nå. Men, kanskje når vi er ferdige med å... Når vi er ferdige med huset. Kan du prøve på å ta Mentos i Gola, spør Akio igjen? Akio, sorry, men jeg har ikke Mentos, så jeg kan ikke ta Mentos i... Cola.
Så, sorry, men jeg kan ikke ta Mentos i skolen. Sorry for det. Neste spørsmål går derfra Isak og spør David Tarstangsmo løper rundt i Georgia til det blir tatt av politiet. Nei! Isako, god challenge, men jeg vil gjerne ikke gjøre det. For å si det sånt, jeg tror jeg får heller korona enn å bli tatt av politiet hvis jeg går ut i gatene. Så jeg tror jeg dropper det. Jeg tror jeg ikke gjør det, Isako. Kan du vise setupet ditt? Max Mekker og alle andre som spurte om det. Jeg kan ikke ha setupvideo. Jeg kan vise setupet mitt. Med å dere trykker opp i en der. På grunn av at jeg har lagt en video. Det er aka det er 5K spesialvideoen min. Som jeg hadde en full on setup tour. Så det er der, Max Mekker. Og dere andre som også spurte. X Black Hoodie X spør hopp i senga di og rop 100 like. 100 likes! Fuck. Håper du er fornøyd nå, Black Hoodie. Neste spørsmål kommer der fra Kristian Spør som spør. Kan du spise en spiseskje med kanel i neste episode, please? Bro, jeg spiste aka kanel chili powder da, men det er nesten det samme. I forrige episode så... Men så, jeg tror jeg ikke skal ta en spiseskje med kanel. Professor Pumpkin 42 spør. Hei David Kjekken, har du autisme? Spør for en venn som lurer skikkelig, men turte ikke å spørre. Elsker videoen. Tusen takk for det, professor. Men nei, jeg har ikke autisme. Hvis dere tror at jeg har autisme på grunn av at jeg oppfører meg sånn her på videoer. Sånn som jeg gjør. Det er bare på grunn av at jeg stager det, hvis jeg er lov å si det sånn, da. Fordi jeg bare prøver å gjøre det så moro som mulig for dere, så dere kan le og herre i stortid og alt, da. Så, nei, jeg har ikke autisme. Liksom jeg spør, har du operert ført? Ja, jeg opererte når jeg var liten, tror du var 3 eller 4 år gammel. Jeg opererte da mandlene mine, og det er det operasjonen jeg vet jeg har tatt. Gustav Bjørvant spør, husker du meg, onkel Hydraspekt? Selvfølgelig husker jeg deg, bro. Selvfølgelig. Torius Kalleklev Almos... spør, hvordan er det å bo i Georgia i forhold til Norge? For å si det kort, så ganske mer billigere enn Norge. Det er jo ganske likt, hvis jeg lov å si det sånn, mellom Norge og Georgia for eksempel. Vi har kjøpesenter eller dit og dat og dat. Bare det er, i Norge er det ganske mer dyrere enn Georgia. For eksempel, en colaflaske koster jo hva er det, 15-20 kroner i en halvannen liter da. Jeg vet ikke hva det koster nå, men... La oss si det koster 20 kroner for en flaske, halvannen liter flaske cola. I Norge, Georgia, så koster det rundt 5 kroner, hvis jeg lov å si det sånt. Så du ser hvor mye det er billigere det er i Georgia enn det er i Norge. Så ja, det er basically der. Det er mange andre, men jeg vil ikke gå i detaljer nå. Men det er basically det som er mellom Georgia og Norge. Neste spørsmål kommer fra VG Johansen som spør, spiller du Pokemon Go? Ja, jeg spiller Pokemon Go. Ikke så mye nå, for jeg sitter hjemme i karantene, så jeg kan ikke gå rundt og spille Pokemon Go. Men til sommer så tenker jeg å spille litt Pokemon Go. Jeg spilte det mye før, i hvert fall. Hvis dere husker det, var det 2016, det var da det kom ut da, den sommeren. Da spilte jeg det dag og land. Ikke så mye nå, men jeg har Pokemon Go lastet den på telefonen, i hvert fall. Håkon Selven spør, hvordan går det, og når fikk du avbildet? Det går bra med meg, og jeg fikk apebildet mitt i desember. Så det var det, jeg husker akkurat det var enten desember, enten januar. Men jeg fikk det av moren min. Moren min driver med noe som heter Diamond Painting. Sjekk det ut. Så hun lagde den der til meg. Sikker Nutsi og Mr. Respekt og alle andre spørte om Sprite og Banan Challenge. Men jeg er tom for banan, og jeg er tom for Sprite. Så jeg kan ikke gjøre Sprite og Banan Challenge. Sorry. Akio spør, kan du prøve å ta Mentos i cola? Jeg kan ta Mentos i cola, men jeg har ikke Mentos, og det finnes ikke i Georgia, tror jeg i hvert fall. Jeg har ikke sett Mentos her. Så det er litt vanskelig å få tak i Mentos akkurat nå. Så jeg kan ikke ta Mentos i cola challenge-tingen nå. Sørg for det. Neste spørsmål kommer til Benji som spør, er det mest fra Georgia eller Norge? Begge to. 50-50. Jeg er halvt norsk, halvt georgisk. Don't deal. Yes, folkens, det var det vi hadde på i dag, så hvis du har noen spørsmål, channels eller noe sånt, eller hvis du har noen ideer på spalter vi kan ha, eller gjøre på karantenskill, gjerne kommenter det i beskrivelsen, spørsmål og Q&As, spørsmål og challenges med utropstein, nei, ikke utropstein, god damn it, #eksperimenter jeg, og så vil jeg bare si noe at jeg har tatt en presis dato på karantenskill. Nei, ikke precis, jeg kommer på om jeg har tid eller ikke. Men jeg skal prøve så godt jeg kan å legge ut en episode hver tirsdag, sånn som denne kommer ut på en tirsdag.
Så, men ja, med det, så tusen takk for at du så på, en liten like, det kom til å abonner, så ses vi neste stream i video, folkens. Ha det bra!